den Folge so willkommen back dem meinen Kanal zum Nenner wird und so. Das kann ich gucken mal schon. Ja, das gucken wir schon so. Ja, der Blick, ich klicke so mir jetzt noch kommen, ich glaube nur. So, aber weiter swipe. Wo ich will. Der war ein feiner Rumpaschonegle. Oh. Immer das kann ich bohren, links an der linken Tür. Kannst du es bis lit? Lit. Oh. Ja, dann haben wir bald. Zwei Bohren, da wie. Eins in. Ja, nein. Okay, folk ist da, vi jeg på Herningssenteret. Da skal vi shoppe litt, kanskje spise litt, det vet jeg ikke, så det er i hvert fall vi skal gjøre, det er å se på klær. Før vi skal dra hjem. Det er jo noen minutter vi skal dra hjem igjen, siden vi skal dra på kvelden. Så
Bare følg med videre på denne reisebloggen her. Og nydelig vær. Så lenge spiste ikke da heller, så var det veldig noen av de skjøtte jeg ikke hvorfor jeg har det, men jeg bare så opp ting. Så ja, jeg får bare følge med video og se når jeg er på båten. Ja, det er det. Så bare følge med video. Kommer til Ebbadøy, så ja, det var en hyggelig tur. Ja, det var så fin konfirmasjon og alt det der. Så det jeg vil si nå er bare snakkes til en annen video. Og husk på, hvis du likte disse to reisevloggene, så trykk en like, abonner, gjør alt det der. Så husk å si hva jeg skal gjøre i neste video. Ha det.